Hei, er du glad I kaffe? Det jo de fleste nordmenn. Da vil jeg prøve å lage kaffen på en perkulator. Den funker sånn at du fyller hovedrommet her med vann. Så fyller du rommet på toppen her med kaffe. Setter den på varmen. Og når vannet koker så bobler det opp I knotten her. Filtrerer seg ned gjennom kaffen, og du får kaffe uten grut. Kan brukes på gass, men det stål, kan også brukes på induksjon hjemme. Denne perkulatoren finner du på skittfiske.no. Bare søk på perkulator.